Tusen takk, president. På bakgrunn av en stram økonomisk situasjon, så foretas det nå en kraftfull gjennomgang av struktur i Sykehuset Innlandet. Og det er risiko for at det samlede sykehustilbudet for barn og unge mellom 0 og 18 år flyttes ut av Hedmark fylke. Og med de avstandene fylket har, og de særskilte behov barn og unge må møtes med, mener statsråden dette vil gi et forsvarlig og forskriftsmessig helsetilbud, og vil han foreta seg noe for at dette ikke blir framtidens sykehustilbud i Hedmark for de under 18 år? Statsråd Høie. President, det er ingen tvil om at Sykehuset Innlandet har en krevende fordeling av oppgaver mellom sine sykehus, både faglig og ressursmessig. Jeg er kjent med at Sykehuset Innlandet i tråd med styrets vedtak fra april 2016 nå gjennomgår ulike faglige områder for å fremme kvalitet og vurdere om tjenesten er hensiktsmessig organisert, og for å sikre at ressurser i størst mulig grad brukes direkte til pasientbehandling, og dette som er omtalt i styret som kortsiktige omstillingstiltak. Gjennomgangen skal sikre driften og at foretaket er bærekraftig. Dette er tiltak som det tar sikte på å iverksette i perioden 2017-2020. Et av områdene som nå vurderes er tilbudet til barn og unge. Sykehuset Innlandet opplyser at det uansett hva gjennomgangen ender opp med, vil være omfattende poliklinisk tilbud, dagtilbud og døgntilbud til barn og unge i Hedmark og Oppland. De har lagt opp til en åpen, involverende og forutsigbar prosess, hvor både berørte kommuner, brukerorganisasjoner og tillitsvalgte vil bli involvert. Sykehuset opplyser også at det foreløpig kun har blitt gjennomført en intern prosess i foretaket. Ny veileder for helseforetakenes utviklingsplaner inneholder anbefalinger om prosesser rundt ulike interessenter og så videre. Jeg legger til grunn at føringen jeg har gitt blir fulgt, og at eventuelle endringer gjennomføres etter en god prosess og på en faglig forsvarlig måte. Representanten Storberget til tilleggsspørsmål. Ja, president, tusen takk. Jeg vil takke statsråden for svaret. Jeg forstår jo at statsråden ikke fatter vedtak om dette, og respekt for det, det med bare medie. Men samtidig har jeg lyst til å uttrykke ganske stor uro knyttet til det svaret som nå ble referert fra Sykehuset Innlandet, om at man nærmest blir stående igjen med et poliklinisk tilbud. Kanskje for den gruppa pasienter, som jeg håper også statsråden og regjeringen oppfatter som de aller mest sårbare, beveger man seg inn på en nyfødt avdeling, og det er en god kompetanse vi har i Sykehuset Innlandet knyttet til barn og unge, etter min mening. Beveger man seg inn på en avdeling med nyfødte, for eksempel, så mener jeg vi står overfor kanskje noe av det aller mest sårbare vi kan behandle i helsevesenet. Både barnet, familien, og også de som er ansatt. Slik at min sterke oppfordring til helseministeren er, og mitt spørsmål er også, vil det ikke være noen føringer fra regjeringen som forhindrer at man får så lange reiseveier og så fjernt helsetilbud som det skisseres her? Statsråd Høie. President, det er sånn at sykehusene har ansvar for å vurdere hvordan den organiserer og gir tilbud til befolkningen, som representanten er godt klar over. Og når han skal gjøre den type vurderinger, så er det viktig å ha åpne og inkluderende prosesser som gjør at de ulike synspunktene blir godt belyst, er åpne og kan diskuteres, og motforestillinger kan komme fram. En konsekvens av at vi stiller krav om den type prosesser, er jo at diskusjonen kommer ut i det åpne rom. Det mener jeg er bra. Men det at diskusjonen kommer ut i det åpne rom, fører også til selvfølgelig at mange blir urolig, usikre i den type prosesser. Det er vi nesten dessverre nødt til å leve med, fordi alternativet er så fryktelig mye dårligere, nemlig at den type prosesser foretas internt, og at den bare presenterer konklusjonen til slutt. Men jeg forventer at Sykehuset Innlandet følger de føringene som er gitt på hvordan måte denne type prosesser skal gjennomføres på. Representanten Storberget til tilleggsspørsmål. Ja, takk, president. Jeg takker igjen for svaret, som jeg synes for så vidt langt på vei kan i hvert fall innebære at man har forståelse for at dette er sensitivt og følsomt. Og vi kan jo stå overfor en kreftsjuk 10-åring som har i dag 20 mils reisevei. Vi kan stå overfor en familie som sliter i en nyfødt situasjon med 10-15 mils kjørevei,
og vi vet hvor krevende det er både for den varsle og for foreldrene. Ja, såpass krevende saker at jeg hadde forventet at regjeringen kanskje strammet til noe i forhold til de forventningene man hadde om en fysisk tilstedeværelse av et sånt tilbud, og hvor man her altså risikerer å påføre familier med meget stor belastning, barn og unge med meget stor belastning, kanskje en 20-30 mils kjørevei til et tilbud som man kontinuerlig må holde ved like. Og en av mulighetene statsråden har er jo i budsjettforhandlingen nå medvirke til at man faktisk får økt bevilgningene til sykehusene, slik blant annet Arbeiderpartiet foreslår, og unngå at vi kommer i denne situasjonen. Statsråd Høie? President, det er jo sånn at avstand selvfølgelig er en kvalitet når det gjelder helsetjenesten. Og det å ha nærhet til tjenester er viktig. Men det er ikke den eneste kvaliteten. Kompetanse, størrelsen på fagmiljøene, tryggheten rundt tilbudet som gis, er andre viktige kvaliteter også, som ikke minst pasienter og brukerorganisasjonene er opptatt av. Det er det helhetlige bildet som er avgjørende. En del av disse tjenestene som Sykehus Innlandet nå gjennomgår, berører jo også kommunenes tilbud, altså samspillet mellom spesialisthelsetjenesten og kommunehelsetjenesten. Og det er selvfølgelig derfor viktig at også de berørte kommunene involveres på en god måte i disse diskusjonene, for de kan ha konsekvenser for kommunene. Og så er det viktig at vi ikke trekker konklusjoner i forkant før vi kjenner hele beslutningsgrunnlaget, og derfor må Sykehus Innlandet få muligheten til å gjennomføre disse prosessene på en god måte.